Du sier er at hvis ikke det blir enighet i dag, så er dere ferdige i mekling? Det ser sånn ut. Man skal aldri si aldri, selvfølgelig. Men da skal man være så tett på en løsning som overhodet mulig, og at det bare er noe småting igjen. Da kan man jo selvfølgelig vurdere et par timer eller noe mer. Men vi er snart med vei senere, det er vi. Hva er de svåre? Det ønsker jeg ikke å si et tidspunkt på, men vi er snart med vei senere.